Du, Henrik Ibsen. Henrik Ibsen? Ja. Ja. Det er ingen som har levert så mange flotte fotballmanus som Henrik Ibsen. Men det er bare å nevne det. De unges fotballforbund, ikke sant? Så har du altså en fotballfiende. For ikke å snakke om samfunnets føtter. Nei, du, hør her, jeg tror du er litt på villspor, jeg. Hva? Du, Lise, hva tror du Henrik Ibsen tenkte på da han skrev Brann? Ai. Men nå har jeg konsentrert meg om et dukkehjem, jeg, som jeg for anledningen har omdiktet til et nikkehjem. Har du lyst til å se på en prøve? Ja, veldig. Ja, jeg er for all nytenking i bransjen. Det er fint, det. Bra. Sett i gang. Skål, grosserer Werner. Skål, fru Alving. Fru Alving? Unge herr Osvald er kommet. Osvald! Velkommen hjem, min sønn. Regine, gi Osvald et glass champagne. Nei, takk, mor. Ikke champagnebrus i en sådan stund. Gi meg soloen. Men hva er det da som feiler deg, min sønn? Soloen, mor, soloen. Doktor Stockmann sier at den sykdommen jeg har fått, den sitter her inne. Nei! Han kaller det en slags bløthet i hjernen. Men hvordan gikk det til? Jeg støtte sammen med Beckenbauer. Og hvor traff du så den bekken? Beckenbauer, mor! Han kalles keisere. Ja, ja, keiser eller galileer, det er et fedd for meg. Bekk fra luften, bekk fra bunnen, stangres i samme stunden. Nei! Men Osvald, da, husker du da ikke hva din gamle sponsor, Terje Bogen, sa? Hæ? Gå utenom, sa Bogen. Om jeg takler eller takles like fullt, så skal jeg vakles. Nei, min sønne! Rolig, rolig, han bare filmer! Hør på denne, dere! Der bodde en underlig gråsprengt en på den ytterste nøkne ø. Nei, men Torvalda, det går jo ikke. Han bor jo ikke på en ø. Dessuten er han fotballdommer, ikke roer. Ja, sannelig. Du har rett. Jeg skal gjøre det om. Vi møtes ved neste korsvei. Hva er det Torvald gjør? Han skriver på en tale til ære for fotballdommer Borkmann som skal gå av med pensjon. Mor, Regine og jeg går opp på mørkeloftet og trikser litt. Nei. Jeg er byggmester Solnes. Han er en gjenganger her i huset. Han bygger og bygger fremdeles på den nye tribunen til stadion. Nå tror jeg at jeg har det. Hør, der sto en underlig svartkledd en på den ytterste høyre ving. Han pådro seg vrede i hytt og vær, særlig fra Drillo og Nordre Sving. Til spillerne hadde han skjemtsomme ord som en fader til sine børn. Men nå har han endelig lagt kortene ned og reist hjem til Horten og Ørn. Oh, bravo! Gode Gud! Annen omgang har begynt. Hva? Ja, den blir kringkastet. Der, min egen lille Lerkendal. Hvorfor denne opphisselse? Vår egen Hedda Gabler spiller kamp i dag. Hun spiller på fotballfruentimre lagret til Rosmersborg Ballklubb. Tistis! Det ble mål!
Hedda Gabler. Nei, hun Hedda ikke, hun skjøt. Villangen. Nei. Det var selvmål. Men Gud, seg forbarme. Slik noe gjør man da ikke. Nora! Du er tilbake! Ja. Hvor gikk du da du gikk? Jeg gikk til fossen. Til fossen? Ja. Til Røstefossen. Jeg gikk til Strømsgodse og fru Inger til Østerås. Har da det vidunderligste skjedd? Hva brast så høyt? Nei! Øverste tribunetasjen på Ullevål stadion har rast sammen. Og byggmester Solnes sto på toppen og raste med den. Men helt til toppen kom han, min byggmester. Og jeg ser herper i lufta. Det vidunderligste. Solomor, Solomor. Evig eies kunde teipte. Det føles nesten litt pinlig å skulle gå videre med prisutdeling efter noe sånt som dette, og det til og med i kategorien beste dramatiske TV-produksjon. Alt vil jo bare bli bleikt og vassent på bakgrunnen av dette her, men